Jeg vil invitere deg til å være med på en søvnmeditasjon som gjør deg klar for en god natts søvn. Nå vil jeg at du legger deg godt rett i sengen. Ta kontakt med pusten din, inn gjennom nesa og ut gjennom munnen. Og lukk øynene dine. Kjenn at kroppen din ligger godt. Hele kroppen. Og nå vil jeg at du retter fokus mot bena dine. Kjenn at bena dine ligger godt i senga di. Så vil jeg at du kjenner at ryggen din ligger godt i senga di. Nå vil jeg at du retter fokus mot armene dine. Kjenn at armene dine blir helt tunge. Kjenn at nakken din blir myk og behagelig. Den slapper helt av. Så vil jeg at du kjenner at hele hodet ditt slapper helt av, og at alle tankene du har kan bare gi slipp. At fokuset er på pusten din. Du kjenner hele kroppen din nå hvile i senga. Deilig, behagelig hvile. Kroppen din trenger hvile for å kunne ha en bra dag i morgen. Så kjenn nå at hele kroppen har ro. Du gir slipp på tanker, følelser, bare føler deg deilig, rolig og avslappet og klar for å gå inn i søvn. Sov nå.